Det er de tre tingene vi kan spørre om. Og det, når vi har spurt, deretter kan vi dele situasjonen i to igjen. Det er tabell, eller det er en eksplisitt uttrykk for, sånn, for P1, der det er bin, hyp, n eller Poisson-fordeling. Det er de fire eksplisitte fordelingene vi har, og velge mellom her på de eksplisitte. Og det andre er altså, eller, tredje, eller femte og siste om du vil, det er tabell. Kanskje er erfaringsbasert. Og E her, hvis jeg skal finne E, så det er jo bare akkurat det samme. Så det her er A hermetegn og B hermetegn. For hvis vi er her, hvis vi skal bedt om å finne en E av X, og det er tabell, hvordan angriper vi det? Hvordan gjør vi det? Hvis vi skal finne en E av X når vi har oppgitt en tabell? Det er definisjonen, ja. Bra. Og definisjonen er summe fra 1 til n, xi gange vekta x lik xi. Og da må vi sette inn. Da skal vi se om vi har et eksempel på det da. Ja, her er et eksempel på det fra eksamen som gikk gjennom i forrige uke. Da ser jeg at vi setter inn definisjonen, og så setter vi inn vekta på hver enkelt. Men hvis vi her da, hvis vi for eksempel har et eksplisitt uttrykk, la oss si nå at x-en er binomisk. Hva er da forventningen av x? Skal vi bruke definisjonsligningen da? Da er det bare n ganger p, og så er vi ferdig. For da har vi satt den eksplisitte uttrykket der inn der nå, og så har vi regnet det her en gang for alle, og da slipper vi å gjøre det hver gang, og da får vi bare en gang i P til slutt, at det er en del teknisk regning som ikke er så interessant for oss. Så det er egentlig bare de to mulighetene vi har. Tabell, definisjon, pam, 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 eller x-en er eksplisitt, da er det bare NP, eller hva er det for Poisson-fordeling da? E av, hvis x hadde vært Poisson, hva er da E av X? Lambda, ja. Det er rett. Ferdig. Greit. Så kommer vi til det spørsmålet her litt lenger ned, og tilsvarende for varians. Det er den tredje greia, men det er akkurat samme for varians. Men så kan vi spørre om for eksempel forventninger til en sum. Det behøver ikke være gjennomsnittet, men det kan det være. Så hvis vi skal finne forventninger av en sum, hvordan gjør vi det? Da gjør vi det på denne måten her nå. Og da må vi, den formelen vi faktisk bruker da, ikke sikkert dere ser sammenhengen så enkelt da, men jeg tror det er det som står på side 37 i formelsamlingen, at det her er forventningen av en sum, som står på side 37. Og det er det vi faktisk bruker eksplisitt her. For her er forventningen av en sum x1, x2 og så videre. Men det er mange x'er, i stedet for bare x og y, så er det mange her nå. Og det vi vet da, det er at forventningen av gjennomsnittet, det er det samme som forventningen av en enkeltstående. Det, altså forventningen er den samme. Men jeg vil at dere skal vise det her eksplisitt, om det hadde vært en sånn oppgave, så vil jeg at dere skal ta disse detaljene der. Ikke bare skriv at E av X, X bar, E av X bar, er lik E av X, er lik 0,87. Da får dere nesten null poeng. For det er for kort. Altså, jeg vil ha litt mellomregning der. Og den mellomregningen på jakt etter er dette. Det å ta variansen, det å ta forventning av en sum, er gitt på den måten der. Hvis vi skal finne variansen av en sum, hva er den store forskjellen på det å ta forventningen av en sum og det å ta variansen av en sum? Hva er den store forskjellen? Ja, det er en av de store forskjellene. Det er helt riktig.
nemlig at hvis vi gjør det her tilsvarer i variantsammenheng, så blir saker og ting i andre. Og det ser vi ved å gå på side 44 i formelen, for da ser vi det at koeffisientene blir i andre her. Så det den ene store forskjellen. Hva den andre store forskjellen mellom dette og dette? At variansen blir mindre, ja, det også riktig, det resultatet. Men før det tenkte jeg på, det en annen viktig forskjell, som vi faktisk ser i den formelen der. Hvis det i hvert fall går litt til høyre. Det er at, som sagt, vi har en i andre ting her. Det er en ting. Og det andre er det at der har vi et kovariansledd. Altså hvis de har en samvariasjon mellom x og y, så får vi et sånn ekstra ledd. Og det er jo kjempekompliserende da. Hvis vi har mange x'er som kan summe, så blir en kovarians av mange x'er. Det blir utrolig komplisert. Så hva er det vi med å forutsette her for å komme i mål, som vi slipper å forutsette her, så vi kommer i mål uansett om de er korrelerte eller ikke? Hva må vi forutsette her nå? Dersom alle x'ene er uavhengige, så vil det her kovariansleddet her bli lik null. Og la oss se da, gå tilbake til oppgaven og se om de faktisk skrev noe om det her. Og så ser vi her. Anta at antall overtrekk i de forskjellige lønnskontroene er uavhengig. Det var en setting som ble sagt rett før den varianseoppgaven. Og hvis ikke dette har stått, så har hverken I eller du eller dere sjans til å løse den ligningen der. Det har vært kjempekomplisert, for da har vi fått det her kovarianseleddet som er veldig vanskelig å beskrive. Altså da er det koblingen mellom forskjellige kontoer. Altså hvis det er mange overtrekk på en konto, så påvirker det antall overtrekk på en annen konto. Og da er det så komplisert at vi greier ikke å håndtere det. Men her, når vi skal regne ut x-bar, da har vi ikke sagt noe om uavhengighet eller ikke. For det greia her nå, og vi må gjøre mellomregninger som sagt. Det gjelder uansett om de er uavhengige eller ikke, så det er alltid sånn at tyngdepunktet til gjennomsnittet er det samme som tyngdepunktet til en enkeltstående lønnskontooverdrager, som er 087. Det er det samme, uansett om x-ene, de forskjellige lønnskontoene, er uavhengige eller ikke. Så det her gjelder på en måte alltid. Det her, kun dersom xi er lik uavhengig. Så kommer du frem til resultatet her, men her er det mye mellomregning. Og her er det mye mellomregning. Men det her gjelder hvis og bare hvis de er uavhengige. Og det her gjelder alltid, uansett om de er uavhengige eller ikke, det spiller ingen rolle. Og det er den store forskjellen på å finne forventning av en sum, og det å finne variansen av en sum. Og hvis vi ser da hvordan mellomregninger er det egentlig på jakt etter her, så er det dette her jeg tenker på. Dette er mellomregninger jeg har lyst til å skvise inn her. Da mener jeg dette. Så ser vi bare her. Her er kanskje den lengste oppgaven dere har fått
overhodet. Men dere har fått den 4 eller 5 ganger, tror jeg. Og det er sånn omvendt tabelloppslag. Dette er et omvendt tabelloppslag-oppgave, og det er ganske mange linjer. Det er det eneste... Ja, det er normalisering og vanlig tabelloppslag og omvendt tabelloppslag. Det er de to oppgavene som er litt lang. Og det er ikke bare på en linje, da. Det er kanskje litt flere linjer. Men det har vi gjort så mange ganger at det håper jeg at dere har kontroll på. Så hvis vi for eksempel skal finne P av Y er større enn 19, for eksempel. Det er en P-sannsynlighet, og så antar vi at den der er normalfordelt. Da, hvis det står Y der, og vi skal normalisere den, da må vi trekke fra E av hva for noe? Når det står Y der, hva må vi trekke fra der da? E av Y, ja. Delt på sigma av Y. Og så tilsvarende på en side her. Med andre ord, hvis det står Y der, så må vi trekke fra E av Y der nå. Det kunne ha stått E av X da. Men hva nå enn som står der, det er det vi skal trekke fra her, og det er det vi skal dele på der. Her står vi om binomisk fordeling. Og det var 4 krav som var oppfylt for binomisk fordeling. Og det er ikke sikkert vi har i hodet, men det er noen som har sidetallet i formelsamlinga. Slå opp alle sammen. Binomisk. Hvilke forutsetninger, jeg vil ha sidetallet. Jeg vil ikke ha detaljene, jeg vil ha sidetallet. Hva vil du si? 46 ble det sagt. Der står det. Så den oppgaven her var faktisk ganske enkel da, for dem som hadde eksamen i fjor, for det står jo nesten. Jeg må så tilpasse litt i forhold til situasjonen, da, men det er ganske enkelt. Ja, så en liten ting. Her nå. La oss se på oppgaven. Jeg bare går rett på nei, forresten, jeg trenger ikke det heller. Skal vi se. Her skulle vi finne fortjenesten til, det var den oppgaven med Bring i Stockholm, tror jeg det var. Og vi skulle finne fortjenesten. Og en fortjeneste, det var oppgitt å være M minus David minus Truls gange inntekter vi får minus utgifter, så det er N gange K pluss K transport. Og dette her er fortjenesten. Og da spør jeg dere, hvilken type objekt er dette her? Det er en stokastisk variabel, ja. Hvilken type objekt er dette? Det er en konstant, ja. For det er litt, og dette? Stokastisk. Og dette? Stokastisk. Og hele det uttrykket der, med små bokstaver? Konstant. Og produktet av to konstanter? Er det fortsatt en ny konstant? Det er fortsatt en konstant. Så tar du en 3-er og en 7-er, og ganger den, så får du 21, og det er fortsatt en konstant. Så produktet av konstanter er fortsatt en konstant, og summen av konstanter er fortsatt en konstant. Så hele det dyret her, som er både et produkt og en sum, det er fortsatt en konstant. Så hvis vi skal ta forventning av fortjenesten, det betyr å ta E av denne greia der. Men da tar vi bare E av hele det dyret der, og setter inn. Og da får vi
N minus David minus Truls ganger I minus N ganger K pluss KT. Sånn som dette. Nå bare skriver jeg rett inn. Hva slags kommentarer har dere lyst til å komme med nå? Hva skjer i neste steg? Ja. Jeg bare tar det. Ja, det helt rett. Den en der, den virker bare på så store bokstavene som stokastiske variabler. En har bare effekt på de store bokstavene. Så det er at den karen her, den virker bare på denne. Og denne. Og den her da? Nei, for det er en konstant. Så da blir det her ganske enkelt. Det blir N ganger parentes. Nei, det blir det ikke. Det blir... Det blir bare det her. Det blir N minus E av den tingen der. E av D minus og den der E av D. Og så er parentes slutt gange I minus. Og så satt jeg bare her med tegn. Og så kommer det jeg sa tidligere. E av da... Forventet antall demand av etterspørsel og forventet antall ødelagte lysparallel, hva da? Nei, det var ikke det. Forventet T stod for antall lysrører som er ødelagt under transport, som er trekket fra dem da. Denne og denne har vi regnet ut i en oppgave foran. Så vi skal ikke gjøre det her på nytt igjen. Og det er derfor jeg sier at vi er nødt å se både på det som er oppgitt og det vi har regnet ut I foregående oppgaver. For hvis vi ser på dette her, så har vi regnet ut det her før, og vi er nødt å se på det. Eller at dette her ganske enkelt, så vi vet at dette her har en viss fordeling, at dette her binomisk fordelt, og dette binomisk fordelt, og da det bare NP. Da det bare dette. Regresjon. Hvor mange eksamensoppgaver finnes det I mattekurset som I har hatt med regresjon? Ingen. Men vi har gjort en øvingsoppgave med regresjon. Og det øving 7. Og den så sånn. Hvor mange har levert inn øving 7? Bare slik at de ser det. Bra, det de aller fleste. Så de som ikke har gjort øving 7, de kan gjerne gjøre det. Og da ser vi her at vi skal finne da både x-bar og y-bar og korrelasjon og variasjon, og så skal vi finne minste kvadraters regresjonslinje for x og y. Ja, det skal vi komme tilbake til. Forklaringsstyrken skal vi komme tilbake til, men la oss først ha regresjonslinja. Så kommer vi tilbake til ditt spørsmål etterpå. Vi skal først finne regresjonslinja, og hvor I med et sidetall står det I formelsamlinga? Jeg ikke på jakt av detaljene, kun et sidetall. Regresjonslinja og regresjonssetninga, hvor står det hen I formelsamlinga, så vi lov å ha med på eksamen? 66 ble det sagt. Da slår jeg opp og sier 66. Og regresjon, altså lineær regresjon, det det går ut på. Det sier at vi skal finne den linja som passer best. Og den linja her, det her jo en linje, og vi kan kalle den en rett linje, eller skal vi se linje er linje, eller rett linje om du vil
den er da typisk y er lik a pluss bx. Hva er b for noe? Hvilken type objekt er a og b? Konstanter, ja. Og x og y da er variablene. Hva er stigningstallet her? B, ja. Bra. Så en typisk sånn linje kan for eksempel gå her, men dette er ikke den beste linja. Y er lik ax pluss b, det er ikke den beste linja. Men den linja som passer best, den gir vi et eget navn. Og da ser vi at da kaller vi at det er y hat er lik alfa hat pluss beta hat x. Slik at den spesielle a-en og den spesielle beta-en som er den beste stigningstallet og den beste a-en og den beste b-en som passer best, det har fått et eget navn. Så den a-en og den b-en, de to konstantene som passer best, som gjør at det passer best med linja, det har fått egne navn, og da går a-en over til alfa og b-en over til beta. Og disse har vi formler for, og de gitt ved 11.9 og 11.10. Så det eneste det vi trenger å gjøre da, faktisk, er å bare sette inn så tallet der, og så har vi alfaen og betaen. Så da bare bruker vi formelsamlinga. Legg merke til en ting. Hvorfor regner vi ut betaen først? Ja, for da at vi trenger betaen for å finne denne. Derfor så regner vi ut betaen først. Det er rett. Så er alfaen gitt ved det her y minus beta gange x bar. Så her står det en minus, legg merke til det. Men når vi i neste omgang skal faktisk sette inn for regresjonslinja, så er det y hat lik alfa hat pluss beta hat, så det er pluss. Legg merke til den lille tingen. Når vi skal finne den betaen der, da må vi sette inn altså beta hat. Den er ifølge vår formelsamling som vi har lov å ha med til eksamen, så sier den at den er lik y bar minus skal vi se. Alfa hat er y bar minus beta hat x. Mens når vi har denne linja, så det er alfa pluss beta hat. Når vi faktisk skal skrive ned regresjonslinja. Men når vi skal fylle koeffisienten beta, for dette er koeffisienter, alfa og beta er koeffisienter, eller konstanter om du vil. X og y er variabler. Det er type objekt altså. Alfa og beta er bare konstanter eller parametre. Så når vi skal faktisk skrive ned linja, så er det pluss. Men når vi skal finne den koeffisienten betaen, som er den vi finner først, for den trenger vi for å finne alfaen, så er det minus her. Da blir svaret dette. Nei. Ofte. Dette her. At linja er 290 pluss 4166x. Og da spør jeg, hva er stigningstallet, den linjen der? 41,66. Det er rett. Og hva betyr det? 41,66. Det her er x-en er arealet og y-en er pris. Hva betyr 41,66? X-en, ja, er kvadrat, altså areal av leiligheten. Så hvis vi skal finne estimert pris for y, så må vi gange
Ja, det er riktig at hvis vi skal finne prisen, så må vi gange arealet med 41,66 og plusse på 290, det er rett. Men jeg spør om noe annet. Nemlig, jeg spør hva betyr 41,66? Hva er tolkningen av det? Ja, det er kvadratmeterprisen. Det er da at hvis jeg skal ha en leilighet som øker med en kvadrat, går fra whatever til whatever pluss en kvadrat, hvor mye ekstra må jeg da, ifølge denne modellen, betale for den ekstra kvadraten? Ja. Og det er i antall tusen. Så det ikke, jeg skal ikke betale 41 kroner for en kvadrat, for da har jeg kjøpt det prompte. Men alt sammen for oppi til 1000, så det er 41.660 kroner. Drøyt 41.000 er kvadratmeterprisen. Så hvis jeg skal ha en leilighet fra, som er 50 kvadrat til 51, så det å øke prisen med en enhet, eller nei, øke arealet med en enhet, altså en kvadrat, da gjør vi om vi putter inn 41.000 ekstra. Så dette her er kvadratmeterprisen. Men la oss si at vi sitter på eksamen, eller har gjort øvinga våre, så vi er usikre på, er dette her rett, eller gjort en regnefeil? Da kan vi ta og se på utskriften vår. For det her er Excel-utskriften som vi fikk oppgitt i øvinga. Er dere kjenner igjen noen tall? Hvordan tall er dere kjenner igjen? Hvor er kvadratmeterprisen den? Det er variabel 6, ja. Altså, de har litt andre variabler. Navn på variabler, men det spiller ingen rolle. Navnet skjemner ingen. Så det her ser vi i 41,66. Det her er jo kvadratmeterprisen vår. Eller om du vil, betaen vår. Alfaen vår var 290, og den er der. Så Excel, altså Bill Gates som har, og Microsoft som har programmert Excel, de har disse formlene her nå, som vi har i formelsamlinga. Dette, de er programmert inn i Excel og mange andre dataprogram. Så det som skjer behind the scenes, det som gjør at Excel kommer frem til 290 og 41,66, det er disse formlene som står i vår formelsamling. Så nå vet vi som har hatt statistikken, vi er i stand til å forstå hvor dette kommer fra, hvor disse tallene her kommer fra, og hva som foregår backstage, skal jeg si. Det vet vi som har hatt statistikk. Vi forstår hva som foregår i bakkant. Så hvis vi skal finne R i andre, så kan vi regne ut det. Men det er jo litt, hva skal jeg si, litt kjedelig regning. Ja. Spørsmålet om vi får sånn tabell på eksamen, jeg kan ikke svare så direkte på det spørsmålet. Det jeg kan si, det er bare følg med det vi gjør nå. Det er det jeg vil svare på det. Så jeg kan ikke svare. Men følg med. Da er det greit. Ja, ok. Men se her på en tabellen her, som er et utskrift av Excel. Og vi laget en sånn Excel-fil, gjorde vi ikke det? Som var til øving 7, så vi kunne flytte inn der og slippe å bruke kalkytten vi ville. Så det å finne R-square da, square betyr jo i andre. Så skriv sikkert R-square, for du har greier vel ikke å få til en sånn i andre kanskje i Excel, jeg vet ikke. Da er det 94% her, 94,23. Og da kunne vi egentlig ha brukt formelen som står i formelsamlingen, men det slipper vi her, for vi kan bare lese av tabellen. Og Excel har gjort det for oss, men vi vet hva som foregår behind the scenes, for det at den der R i andre, den har vi definert i formelsamlingen vår. Så dette er formelsamlingen sier at vi skal finne SSE, og så SST, og så har vi 1 minus T. Så det her har Microsoft programmert inn i Excel,
Og hvis vi ser på, og i kompendiet så gjorde vi et eksempel på det her, men da gjorde vi det for hånd. Brukte kalkis og satt opp ligninger. Men det her programmerer vi bare for datamaskiner, og det her datamaskiner er god på, og dette er svaret. Bare ren avlesning. Ferdig. Men vi skjønner hva som foregår, og vi må forstå hva det betyr. Så hvis vi spør et spørsmål, hvilke mulige verdier har R i andre? Kapittel 1, 2, kapittel 11. R, X, Y, som vi lærte om i kapittel 1, hva er det for noe? Det var korrelasjon, ja, mellom X og Y. Og hvilke mulige verdier har denne R, X, Y? Minus 1 til 1, ja. Altså den kan være maks 1. Og minus 1 til 1. Det er riktig. Kapittel 11, der har vi lært om R i andre. Det er en helt annen ting. Det er en forklaring. Dette er en korrelasjonskoeffisient. Kor KF. Så det har noe med korrelasjon mellom X og Y når vi har dette her observabler. Dette er en forklaringsstyrke som har analoge egenskaper som vi skal snakke om nå snart, men hva er R i andre? Hvilke mulige verdier har denne? 0 til 1, ja. Og da spør jeg spørsmålet, er 1 med? Kan det være 1? Ja. Kan det være 0, eller er 0 ekskludert? Det kan være med, sånn som dette. Og hva betyr det at... Og husker dere at vi egentlig i kapittel 1 så hadde vi noe som heter SXY? Og hva var problemet med SXY? Ikke normalisert, så den riktig, så den var ikke normalisert, så den ha alle mulige verdier. Og så delte vi på noe som var naturlig å sammenligne med, og da fikk vi denne, og da er den normalisert, altså den har begrenset verdi. Denne kan ha hva som helst. Så det var den ene bra tingen. Hva var den andre bra tingen som den har, som ikke den har? Hvis vi regner den her, hvis det her dreier seg om en aksjekurs da, så kan du oppgi en aksjekurs i kroner, eller dollar, eller pund, eller euro. Og da spør jeg spørsmålet, hvilken fordel har denne som ikke denne har? Ja. Det skriver jo opp det hun sa der. Benevnings uavhengig. Det betyr at denne verdien der er den samme uansett om vi velger å regne ut i pund, euro, kroner eller dollar. Den er uavhengig av benevning. Og da spør jeg spørsmålet. Hvilken egenskap tror dere R i andre har? I lyset av det vi nå nettopp har sagt. Ja, det behøver den ikke være. Den kan være null. Så den behøver ikke være tilnærmet igjen. Den verdien kan den ha, den kan være en, men den kan være alle mulige verdier. Men i lyset av det vi har sagt her, hvilken egenskap her er i andre, som også den her, som dreier seg om noe annet riktig nok, også har? Det er forklaringsstyrken, ja. Men hvilken egenskap har den? Ja. Oi. Så begge sa to karene her, selv om de beskriver to forskjellige ting. Det er to helt forskjellige ting de beskriver, men de har noen analoge størrelser, analoge egenskaper. Denne er benevningsuavhengig. Denne er benevningsuavhengig. Denne er normalisert i dette intervallet, og denne er normalisert i et annet intervall. Hva er dette R i andre et mål på? Hvis R er veldig nær 1, sånn som du sa, hva det betyr? Ja.
Det betyr, la oss se på det eksempelet her da. Her er R-square hva for noe? 90. 94. Og da vil jeg spørre spørsmål. I hvor stor grad bestemmes prisen av areal? I stor grad eller liten grad? Stor grad. I 94% grad, kan du si. Så det er nesten bare størrelsen på leiligheten som betyr noe. Men det er litt andre faktorer som betyr litt. For eksempel beliggenhet kanskje kan bety noe. Og om det er gammel leilighet eller om det er ny leilighet, det kan også bety noe. Men det betyr ikke så veldig mye. Det er bare den 8% som styrer det andre. Men i all hovedsak så er det størrelsen som teller. Og det andre betyr bare 8%, altså pittelitt. Så forklare i hvor stor grad greier arealet som sånn å forklare prisen til en leilighet? Jo, i 94% grad. Det er forklaringsstyrken. Så hvis vi ser da hvordan vi løste den oppgaven der i... Så sa vi det her. R i andre 94, ja, betyr at dersom vi vet antall kvadrat på leilighet, så kan vi i stor grad, tilsvarende 94%, forutsi prisen. Så hvis dere gir meg et areal, 67 kvadrat, så kan jeg med 94% sikkerhet si hva den leiligheten vil gå for. Litt slingningsmån vil det selvfølgelig være, men jeg vil i hvert fall, tror ikke jeg vil bomme så veldig mye. Sånn. Hvor mange av dere har gjennomført prøveeksamen? Opp med en gang. Ok, bra. Det er kanskje 70-80%. Hvor mange av dere har rettet deres eget prøveeksamen opp med en gang? Ok, da vil jeg spørre siste spørsmålet da, så dere kan velge å være og svare på hvis dere vil. Hvor mange av dere er fornøyd med deres egen karakter som dere satt på dere selv opp med en gang? Ja, det ble færre og færre, men det var dere som var fornøyd. Brukte dere 4 timer? Dere brukte mer enn 4 timer? Noen brukte mindre? Mindre enn 4? Hva sa han? 2 timer? Men er konteksamen mindre enn andre eksamen? Nei, det skal være så likt som vi greier å gjøre det. Det er ikke så enkelt å lage en akkurat lik arbeidsmengde hvert år, men jeg prøver å være ganske lik, ja. Utgangspunktet så skal det være så likt som mulig. Så er det for lite å gjøre, altså? Nei, det dumme er at jeg har levert inn eksamen i går da, til eksamenskontoret, sendte det inn, så jeg kan ikke legge til oppgave eller to. Det jeg foreslår, i dag er det tirsdag, så vi har dagen i dag pluss onsdag og torsdag. Vi har to og en halv dag. Hvordan har dere lyst til å disponere de 2,5 dagene? Ja, det er vel gjort da. Altså, jeg har hvor mange, hvis jeg går inn og ser, hvor mange eksamener er det jeg har? Lagt ut, skal vi se. Der. Materiell. Dokumenter. Gamle øvinger. Nei, eksamener. Det er 1, 2, 3, 4 eksamener. Og en har dere prøvd eksamen på. En har vi gått gjennom på tavla i forrige uke, eller uka før der. Da har vi 2 igjen. 2 friske igjen. Så jeg anbefaler dere at gjør de 2 nye eksamene, eller som dere ikke har sett før, gjør dem i tillegg. Gjerne ta en prøveeksamen der og sette av 4 timer, eller mindre enn 4 timer. Og så setter dere karakter på dere selv, og så regner dere, alle som ikke regner øving 7, kan regne øving 7. Og så, når vi har gjort det, så regner vi 6, 5, 4, 3, 2, 1 av øvingene. Og da tror jeg også at det har vært 2,5 dager jeg spiste opp igjen. Det blir lange dager da.
Men det vi må prøve på, la oss si en eksamen da, per dag. Så la oss si at vi gjør øving 7 i dag, og dem som ikke har gjort det, da dagen i dag ferdig. Og så gjør vi de to friske eksamenene, som vi ikke har sett på, den kan vi gjøre i morgen og i overmorgen. Da har vi i morgen. Da har vi en eksamen per dag, de to siste dagene. Har dere spørsmål? Dette var egentlig en spørretime. Er det spørsmål? Kan vi få mer? Vi har ikke mer eksamen enn disse som er, de fire som er der. Og den femte, den skal ikke få på fredag. Er det vanskelig dette her? Begynner dere å få kontroll, føler dere, eller er det fortsatt mye stoff å få oversikt over? Det er et godt spørsmål. Skal vi ha med heltidskorreksjon eller ikke? Heltidskorreksjon er ikke veldig viktig. Det bare gir meg litt bedre tilnærming, for det at det er en normalfordeling, når vi tar summen av flere stokastiske variabler, så er det en tilnærming, og så den tilnærmingen blir litt bedre om vi har med den 0,5-en. Men det er ikke noe big deal. Slik at hvis det ikke står noe eksplisitt om det, så trenger du ikke å gjøre det. Og det er egentlig ikke noe stort poeng dette her, for jeg ser at mange blir veldig forvirret av det der, at det blir, skal vi ha med eller ikke. Og det er, jeg føler at det smaker mer enn det koster, for at det gir bare litt bedre svar, men i prinsipp så legger det ikke til noe nytt. Har alle sjekket godkjentlista si? Kommer du ikke inn på den? Ja, men da må du sende en mail til meg, eller på Facebook til meg, eller en student, slik at du er sikker på at du er der. For hvis du ikke gir beskjed, så... Altså, jeg skulle ha sendt den i går, og jeg glemte å sende det. Etter jeg sendte eksamen, så glemte jeg å sende godkjentlista, og jeg fikk purring i sted, så jeg må sende den nå etterpå. De som ikke står der, de blir avvist på eksamen. Ja vel, ok. Ok, hvis du bruker Excel og ikke Google, eller Excel, du mener Firefox da, eller Explorer? Ja, hvis du... Hæ? Ja, hvis du bruker Internet Explorer, så funker det. Det er ikke sikkert at Chrome støtter det der Google Documents. Men hvis dere ikke kommer inn på det her, send meg en mail, eller chat med meg på Facebook, eller spør en student, og sjekk. For det er deres ansvar å sørge for at dere har hatt 5 øvinger. Har alle formelsamling, for dere blir avvist på eksamen hvis dere ikke har oppfylt arbeidskravet, og det er minst 5 av 7. Og Galina er på Facebook, så snakk med henne en gang, og snakk med meg, så kan de orientere eksamenskontoret, hvis det skjedde noen misforståelser eller et eller annet. Formelsamling, har dere det? Alle sammen? Det er kun 2014-versjonen som er lov å bruke, av den enkle grunnen at det er jo nye sidetall, og regresjon er jo nytt. Det har ikke vært før. Så det var ikke på fjorårets formelsamling, så den er ubrukelig. Og det er kun originalen som er lov å ha med, det er ikke lov å printe ut selv. Og det er lov å skrive korte kommentarer og notater i formelsamlingen som dere tar med på eksamen. Kalkisten, dere kan ha så mye minne dere bare vil, og bare putte inn så mye dere vil i kalkisten av den enkle grunnen at dere vil ikke hjelpe dere noe. Det er stort sett bare plussing og deling dere trenger å bruke kalkisten til, jamfør øvingen. Frågor? Er alt klart? Hvis det skulle være noe, så finnes det jo fortsatt på Facebook, som sagt. Så det er bare å spørre de siste dagene. Da gjenstår det bare for meg å si lykke til på fredag. Og håper at dere alle er både fornøyde med kurset og deres egen innsats.
Og som sagt, bruk alle fire timene ved fredag, så møtes vi da, og jeg kommer sannsynligvis til å gå en runde i ti-tida og en i ett-tida, om det skulle være noe. Men som dere sikkert skjønner, jeg kan ikke svare på så mye. Lykke til!